bare disse beina, men en del andre bein, tenker jeg. Hele Rosenborg-flokken, og her Champions League-flagget, og her vi altså i byen hvor vi har vært. På et stadionanlegg som har verdensrekord I gjennomsnitts I tilskuerframmøte. 20 000 på Lerkendal stadion, hvor folk har varmet opp allerede på timesvil. I tre timer før kampen har det sjåvinistiske hjemmepublikummet latt seg høre. Her I Aten igjen. Nydelig ball, og så det scoring! Ja! Ja da, det scoring! Det Johan Erik Sørensen! Kommer! Ja! Der! Ja! Han strakk seg den da! Han for liten! Det 2-0! Veggspill! Dette bra! Ja, og så setter han! Ja da! Now Storpler and Strand again, and this might be Storp. It's a rocket of a goal. Og Strand. Og helt inn. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Harald Martin Brattbakk skårer. Og snapp er Brattbakk. Stygt gjort av Båman. Snikker av på Stordal. Og skårer!